Ja, hallo, Amigos. Ja, som dere ser, så er det ikke en veldig fin dag i Merida. Det er ikke en dag for å gå tur og lage videoblogger i. Men jeg har fått en del spørsmål om gass jeg tenkte jeg kunne besvare her i videobloggen. Jeg har fått noen spørsmål vedrørende gass og bruk av gass i Spania. Vi bor i et hus hvor det egentlig er innlagt gass, men vi bruker det egentlig ikke til så mye. Vi bruker bare gassen her til oppvarming av vann. Og det skjer på denne her maskinen her, som nå har en liten spareflamme. Men hvis vi nå skrur på vannet, så ser dere det flammer opp. Og vannet blir nå ganske varmt. Hvor varmt det blir, det avhenger ikke minst av utetemperaturen. Vi bruker gassen her bare til oppvarming av vann. Det er litt dumt av oss kanskje. Men her er altså gassen inn til huset, den er da blokkert her. I løpet av all denne tida har vi ikke meget oss til å installere en gasskomfyr. De fleste spanjoler koker jo på gass da. Det burde vi også ha gjort. Det er jo mye mer økonomisk, men vi gir heller pengene til en desa med. Gassalarm, det trenger ikke vi, men de aller fleste komfyrer og gassovner og gasskjøleskap og sånt er jo konstruert sånn at hvis flammen slukker, så stopper gasstilførselen automatisk. Men det er ikke uvanlig å ha en gassdetektor heller, som verker omtrent som en brannalarm, bare at du plasserer den helt ned på gulvet, for eksempel på kjøkken i stedet. Til oppvarming. Vi er ikke så veldig glad i Endesa, så har vi bare en sånn frittstående ovn som inneholder en gassflaske på baksiden, hvor det er en av- og påbryter. Den slår vi nå på, så er det bare å trykke ned den knappen, og så trykker vi på startknappen, så begynner den å gå. Og der er flere styrker på den, vi kan jo skru den opp sånn at den blir riktig varme. Men normalt så er jo da første trinnet mer enn nok. Men nå ser dere hvordan han ser ut med alle tre brennerne i gang. Normalt så har man bare gående med én brenner. En gassflaske varer riktig lang tid, så det er en billig måte å varme opp på. Og siden alt er integrert her, så er det ingen fare for noen gasslekkasje. Men slår man ganske enkelt av med å stenge hele tilførselen på baksiden her. Så nå er det ikke noe gass tilgjengelig til ovnen, så det kan ikke skje noe ulykke med den. Den billige modellen koster ca. 250 kroner. Det finnes andre modeller som er mer formet som sånn gamle kakkelovner. De kan du få opp til en sånn 3-4 tusen kroner. Men de gjør egentlig samme jobben, og alle sammen de har altså en sånn gassflaske inni seg. Så faren for noen ulykker er rett og slett helt minimal. Helt lufttett bør det ikke være i det huset hvor du bruker den. Fordi at det kommer jo lite grann avgasser av propanforbrenningen. Men med normalt, et spansk hus med normalt trekk, så er det ikke noe problem. Så du kan trygt bruke en sånn. På spørsmålet om gass er farlig, så må jeg si at det er veldig få ulykker med gass. Men det er klart at det er farlig. Men elektrisitet er farlig det også. Så det må jo bare brukes med fornuft. Hvis du vet hva du gjør, så går det veldig bra med gass. Og gass er mye billigere enn elektrisitet i Spania. Så en sånn en liten transportabel gassovn som den som jeg bruker, den kan jeg bare anbefale å kjøpe hvis du trenger ekstra oppvarming i Spania. Den er helt trygg,
og koster veldig lite penger hvis du kjøper en sånn billig utgave. Ja, da får dere ha en riktig, riktig god... Dere får ha en riktig, riktig god tirsdag. Gi freden en sjanse. Imagine there's no heaven.